det som Gud vil gi oss alle ved Jesus Kristus. Det er en underlig tid vi lever i, men slik er det. Livet er ikke alltid slik vi tenker, og dagen er ikke alltid slik vi forventer. Men det er noe som står fast til all tid. Det er Guds ord, og det skal bestå når alt annet skal rokkes ved. Det er det faste punkt, og det er den trygge grunn som vi har fått ved Jesus Kristus fra vår Gud. Og det er en skatt, en glede egentlig å få lov å høre, og høre Herren til. Så vi er blitt minnet om at vi skal ikke bare høre, men også legge merke til og ta til oss ordet som forkynnes oss i Jesu navn. Dagens prekentekst leser vi og finner vi i Lukasevangeliet kapittel 13 fra vers 22 til 30. Det står skrevet: «På reisen til Jerusalem dro Jesus fra by til by, og fra landsby til landsby, og underviste. Da var det en som spurte: Herre, er det få som blir frelst? Da sa han til dem: Kjemp for å komme inn gjennom den trange døren, for jeg sier dere, mange skal forsøke å komme inn, men ikke klare det. Når husherren først har reist seg og lukket døren, og dere blir stående utenfor og banker på og sier: Herre, lukk opp for oss. Da skal han svare: Jeg vet ikke hvor dere er fra. Da vil dere si: Vi har jo spist og drukket sammen med deg, og du har undervist på gatene våre. Men han skal svare: Jeg vet ikke hvor dere er fra. Bort fra meg, alle dere som gjør urett. Da skal dere gråte og skjære tenner når dere ser Abraham og Isak og Jakob og alle profetene i Guds rike, mens dere selv blir kastet utenfor. Fra øst og vest, fra nord og sør, skal mennesker komme og sitte til bords i Guds rike. Da skal noen som er de siste bli de første, og noen som er de første, blir de siste. Slik lyder Herrens ord. La oss be. Himmelske Far, dette var ordet du møter oss med i dag. Hellig oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Dagens evangelium begynner med en viktig opplysning. Det skjedde på reisen til Jerusalem. Og dette er jo på mange måter høydepunktet. Denne påsken som nå var i ferd med å nærme seg. Påsken i Jerusalem der Jesus arresteres, korsfestes og dør, for så oppstå igjen den tredje dagen. Slik han selv og skriften også hadde forutsagt. Og dette er det helt sentrale, den helt sentrale begivenheten i Jesu liv. Selv om vi også skal ta med oss det som skjer før og etter. Men det er på en måte orienteringspunktet, kan vi si. Og evangelien er jo også sentrert særlig nettopp om denne hendelsen, disse dagene, de fortettede dager i Jerusalem. Og vi ser det også i forkynnelsen av Jesu liv, i apostelens forkynnelse av Guds sønn som ble menneske, så er hans, altså Jesu korsfestelse, død og oppstandelse, det helt sentral i Guds gjerning for å frelse oss fra vår synd
og død. I Romerne kapittel 4, vers 25 står det skrevet om Jesus, han som ble overgitt til døden for våre synder, og oppsto for at vi skulle bli rettferdiggjort. Eller rettferdige. Og i det første Johannes brev, kapittel 2, står det om Jesus, han er en soning for våre synder, ikke bare for våre, men for hele verdens. Så det er ingen tvil om at Gud ved Jesus har en frelsesvilje, har et ønske og har en gjerning som allerede er gjort til vår frelse. Men likevel, og på tross av dette, som hele tiden ligger der, også i Jesu egen, vi får si, oppmerksomhet, særlig da ser vi det i det han sier til sine nærmeste, så er det også andre spørsmål som dukker opp. Og dette får vi også et lite innblikk i dag. Det dukker opp spørsmål, og det er en som også drister seg til å rekke dette spørsmålet til Jesus. Og dette ordet, eller spørsmålet, lyder: Herre, er det få som blir frelst? Det er kanskje ikke så rart at det blir et sånt spørsmål som kommer til å lyde når en hører på Jesu egen tale. Den tydelige tale om at det er et innenfor og et utenfor. Det er en himmel å vinne, og det er en fortapelse å unnfly. Men Jesus besvarer ikke direkte på dette spørsmålet. Han svarer ikke med hvor mange, eller på dette spørsmålet om hvor mange eller få, med et antall. Jesus svarer med å gi en oppfordring. Kjemp for å komme inn gjennom den trange dør. Så sier han, mange skal forsøke og ikke klare det. Ja, kanskje det for noen oppfattes litt sånn krevende å få et slikt svar servert. At det er mennesker som vil prøve, men ikke kommer til å nå det som Gud egentlig vil at vi alle mennesker skal få del i. Og da bør kanskje også et annet spørsmål dukke opp. Hvordan er det da mulig å komme inn i Guds rike? Dette vet vi Jesus besvarer andre steder, og vi kan lese om det, at Jesus sier at vi, også vi voksne, må bli som barn for å komme inn i dette Guds rike. Liksom barn hjelpeløse, avhengig av å få hjelp for å få del i det som er nødvendig for livet. Slik er det også overfor Gud. Vi er avhengig av hjelp, av at det er noe som rekkes oss, ja, tilrettelegges for oss utenfra. Det er altså ikke noe vi kan få til på egen hånd. Og kanskje det er nettopp det selvhjulpne mennesket som Jesus også på en særlig måte adresserer med dette svaret, mange skal prøve og ikke få det til. Men det er altså en dør. En åpnet dør, der det er mulig å komme gjennom og komme inn. Inn til dette frelsesriket som rekkes oss ved Jesus Kristus. Det står om en trang dør noen steder, eller en smal vei også. Noen har svart på det, eller prøvd å beskrive det ved å si at gjennom denne døren kan vi bare komme enkeltvis, en og en. Noen har sagt at gjennom denne døren er det bare plass til to om gangen. Jeg og Jesus, deg og Jesus. Jeg tenker at kanskje det illustrerer det enda tydeligere. Slik er det. Ved Jesus alene føres vi gjennom døren inn til Guds frelsesrike.
Ja, Jesus selv er jo døren. Og han sier også, ingen kan komme til Faderen uten ved han. Men det krever altså at vi forenes med Guds ord, Jesu frelsesløfte, som rekkes opp ved ordet, evangeliet og sakramentene. På mange måter så er jo dette samme sak, ord og sakrament. Det er et gammelt ordtak som sier, ordet kommer til elementet og skaper sakramentet. Sakramentet er altså dypest sett konkret forkynnelse av Guds ord og løfte. Fysisk, gjennom dåpens vann, som ved Guds ord er et løfte, ja, en port inn til Guds rike. Og så blir vi holdt fast ved forkynnelsen, ved evangeliet, i dette frelsesløftet som rekkes oss. Og så er det også slik ved maten som rekkes oss i nattverdmåltidet. Det er altså Jesu kropp, forsoningens frukter som rekkes oss i brød og vin. Ordet kommer til elementet og skaper sakramentet. Så rekkes også ordet til oss gjennom evangeliet. Noen ganger så er det forkynnelsen som på en særlig måte tydeliggjør Guds sannhet for oss. Men disse ting henger sammen. Ord og sakrament. Og spissen i dette er nettopp Jesu gjerning for oss som menneske og Guds sønn, der han lever fullkomment og dør som stedfortreder i vårt sted på korset, og oppstår igjen for at vi skal eie Guds rettferdighet av nåde som en gave. Der dette budskap mot oss tas imot og får lyde, der skjer det dette underfulle at vi fødes på ny. Vi tas inn i Guds rike. Og det skjer altså det vi kaller det salige bytte. At Jesus blir min, og jeg blir hans. Alt mitt har han altså tatt på seg som sitt, og jeg får del i hans, altså Guds rettferdighet. Ufortjent, uforskyldt av bare nåde. Ordet rekkes oss som et løfte, og så blir det til liv, til noe nytt. For Guds skyld og for vår skyld så skjer det altså et under der ordet får lyde og skape tro. Men det er ingen selvfølge å eie Guds fred. Vi har gjerne lest litt om Martin Luther og de kamper han kjempet. Selv om han tok på alvor Guds ord, studerte skriften, ba om forlatelse for alle sine synder. Vi har prøvd å grave og finne ut om det var noe mer synd å bekjenne. Men han fikk ikke fred før det gikk opp et lys foran. Og lyset er altså at Guds rettferdighet er en gave, og at spissen i boten, det er nettopp syndsforlatelsen og Guds rettferdighet som rekkes syndere ufortjent for Jesus skyld som en gave. Når Jesus i dag oppfordrer til å kjempe, så handler det først og fremst om å prioritere og låne øre til ordet. Å bygge livet på ordet og gjøre etter det. For i nettopp Guds ord så har Jesus lovet å la seg finne. Vi skal ikke bygge på våre egne gjerninger, men på Guds gjerning gitt for oss, utført for oss til vår frelse. Og ved å komme til ordets fellesskap så ligger det også en ydmykelse og en viktig bekjennelse. Jeg får høre om Jesus, underforstått, jeg trenger å høre om Jesus og høre han til. Og på den måten så vil man også få vokse inn i dette, denne tro, og få sin tilhørighet
fast, festet i Guds ord, i Herren Jesus Kristus. Dagens tekst minner også oss om en viktig sannhet, at det ikke er nok å ha en ytre kjennskap til Jesus. Noen kom til å si til han på et eller annet tidspunkt, når det var for sent å vende om: «Vi har spist og drukket sammen med deg, og du har undervist på våre gater.» Saken er altså at ordet må mottas, og det må skape denne tro og tilknytning til Jesus. Ikke bare som et øyeblikk, men noe vedvarende. I dag får vi altså et glimt av Jesus i hans vandring mot Jerusalem. Vi får et innblikk i Jesu tale til de som levde på den tid. Og noe av hovedsaken var jo nettopp om man anerkjenner Jesus, anerkjenner hans tale som Guds ord, anerkjenner at Jesus virkelig er Guds sønn, og om man virkelig vil tilegne Jesus den autoritet som ordet og som han selv har krav på, for at vi skal få del i det han vil gi. På den tiden var det mange som stolte på sin egen fortolkning av loven, og de anerkjente ikke Jesus slik han var og framstod. Å gjøre urett er å forkaste den Jesus som Bibelen forkynner oss, i alle fall hvis vi setter det på spissen, selv om det handler jo også om gjerninger som ikke skulle vært gjort. Jesus sier i dagens tekst: «Bort fra meg, dere som gjør urett.» Og dette er et utsagn som vi også filmer i Salmenes bok, Salme 6. Denne salmen uttrykker et kjempende menneskes bønn til Gud om nåde. Og den uttrykker også en klage over fiender som står ham imot. Det illustrerer at en kristen og et kristent liv er også et liv i kamp. Det er en kamp for å bli stående. Det er også motstandere, det er også forførende røster, det er også motkrefter som ønsker å rokke ved det som Gud har gitt og vil gi sitt folk, også i dag. Nådestanden kan bli anfektet. Og kanskje du noen ganger også har kjempet og kjent på dette. Helt personlig. Ja, kan jeg virkelig regne meg som en kristen? Fullkommen er jeg ikke. Ikke etter Guds bud og krav. Kanskje du på en særlig måte trenger å høre dette som apostel Johannes sier i, og vi leser ifra 1. Johannes brev. Dersom vi sier at vi ikke har synd, da bedrar vi oss selv, og sannheten er ikke i oss. Men dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast og rettferdig, så han tilgir våre synder og renser oss fra all urett. Kampen vi står i handler selvfølgelig om å ikke ta lett på synden, men det er like mye en kamp i å holde fast på at nåden rekkes syndere ufortjent som en gave fra Gud. Og det er et ord vi virkelig trenger å høre igjen og igjen, og bli holdt fast i av Guds nåde til Guds ære. Så tenker jeg også at det er på plass å minne om at Jesus i sitt liv tok opp kampen mot den onde og overvant all ondskap og Guds fiende i vårt sted for vår skyld. Jesus har kjempet, og han har seiret over den onde fiende. Jesus viste seg som seierherre på korset. Der overvant Gud ved Jesus
djevel, synd og død, på vår skyld og i vårt sted. Men vi står altså i en kamp, også vi. Ordet har ofte trange kår i vår verden. Men heldigvis, og det blir vi også minnet om i dag, at Jesus forkastet seg, han forkastet seg ikke av alle. Guds ord, det blir tatt imot av noen. Fra morgen til kveld kalles mennesker inn, nye mennesker, til å gå inn i hans seier og dele hans kår i verden. Liksom ordet også i Johannes 1 sier oss, og alle som tok imot ham, gav han rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. Det er fortsatt slik at Gud gjør sine gjerninger ved ordet, når nye mennesker hele tiden, fra øst og vest, nord og syd, kommer det hele tiden nye til tro på Jesus, en levende tro på Jesus, Guds sønn, som sin frelser. Så skal vi ta med oss avslutningsvis igjen dette spørsmålet. Hvordan er det med meg? Hvordan har jeg det med Jesus egentlig? Stoler du på at det er sønns gjerning alene som er den som frelser deg? Eller tenker du at det er noen gjerninger du gjerne vil støtte deg på? Verdens visdom er jo gjerne slik at vi må gjøre oss fortjent til alle goder. Men Guds visdom er annerledes. Dette blir også illustrert i dagens prekentekst, der Jesus avslutningsvis sier at de siste skal bli de første, og de første skal bli de siste. Dette utsagnet, det møter oss også andre steder. I Matteus 19, der hvor Jesus sier at det er lettere for en kamel å gå gjennom et nåløye enn for en rik å komme inn i Guds rike. Igjen, et slikt ord som kan skape forskrekkelse. Og slik var det også blant disiplene som hørte dette. Og de spør Jesus om det helt tatt er mulig å bli frelst. Og da er Jesus svar, og det skal vi ta til oss. For mennesker er det umulig. Men for Gud er alt mulig. I alle fall for rike mennesker så er det umulig. Men for Gud er alt mulig. Så må vi noen ganger gjøres fattige i oss selv. Avsløres av Guds ord. Og si at vi er syndere som trenger nåde og tilgivelse. Og at det er hovedsaken i vårt forhold til Gud. At vi eier Guds tilgivelse i sannhet. Og vi får hvile i det. At slik er det. Fordi at Guds ord har forkynt det for oss. At de siste skal bli de første, og de første de siste, kjenner vi også fra vingårdslignelsen i Matteus 20. Her ble de som kalles i den 11. time gitt den samme lønn som de første, som tidlig ble kalt til arbeid i vingården. Så lenge kallet fra Jesus får lyde, er det ennå håp for den som ikke har gjerninger, men tror på han som rettferdiggjør den ugudelige for sitt eget navns skyld. Men den dagen vil komme, da døren inn til Guds rike lukkes for evig og alltid. Du kjenner nok på kallet at det er et visst alvor, men også en glede å få høre om Jesus og høre Herren til. Dette Guds kall kommer fra Guds ord og holdes oppe ved Guds ord. Det er et kall som ord alene kan skape. Det eneste som kan og vil berge oss fra den evige fortapelse, og som gir oss del i det evige liv i Guds rike. Helt til slutt, lytt til hva Lina Sandell sier i en kjent salme. Det enda som bær når allting annet vakler, det er Guds nåd og Guds barmhjertighet, hjertighet. All jordisk berømmelse og glans, den slukner.
når sist jeg står hos Gud i herlighet. Det enda jeg vet er at nåden rekker, at Kristi blod min synd, min skyld betekker. Det enda jeg har hatt lite til en gang, det er Guds nåd, Guds grenseløse nåd. Og Gud er trofast mot sitt ord og løft i Jesus Kristus. Herren lytter til ditt rop om nåde. Vær derfor frimodig og sterk. Herren Gud vil gå med deg. Han slipper deg ikke og forlater deg ikke. Herren selv vil føre sitt folk inn i sitt evige frelsesrike. Han har gått foran, og han er fortsatt veien, sannheten og livet. Til ære for Faderen og Sønnen, og den Hellige Ånd som var og er og være skal, en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen.